Siste årssesongen som junior, Johan, den var jo utrolig sterk. Du tok medalje i junior-VM og gull i junior-NM. Og nå er du på rekruttlaget. Hvordan er hverdagen forandret nå? Nei, ikke så veldig mye forskjell. Nå er jeg ferdig på skolen, da, så nå er jeg fulltids skiløper. Det er kanskje den største forskjellen. Ellers så er det jo en ny treningsgruppe. Høyere nivå. Det er jo det som skiller denne sesongen fra den forrige. Hvordan er det å være fulltids skiløper da, det første år? Nei, foreløpig så er det veldig, veldig fint. Jeg har ikke tid til så veldig mye annet, da, så sånn sett så er det veldig greit. Men nå skal du jo i gang med den som berykta første årssesongen som senior, da, og den tøffe overgangen som det er. Hva tenker du om den overgangen? Nei, jeg har prøvd meg litt tidligere, så jeg vet jo litt hva jeg går til. Sånn resultatmessig så er jeg ikke så veldig opptatt av det. Det blir liksom mest å prøve å utvikle seg mest som skiløper, da. Gå gode skirenn. Har du øka treningsmengden nå som du er senior, eller? Ja, litt har jeg gjort det. Ikke sånn, ikke veldig mye, men et par timer i måneden har det blitt økning, ja. Hvilke ambisjoner har du satt deg før sesongen nå, da? Sånn i utgangspunktet så er det jo kanskje U23-VM da, som blir å kvalifisere seg dit og få gå nummer en der. Det er jo sånn det jeg ser på som mål da. Norges Cup, Skandinavisk Cup som senior har høyt oppe vid du tror du kan hevde deg der. Nei, det er veldig vanskelig å si. Men sånn topp 15 kanskje inn i NM, det har vært gøy å få til. Men nå er du jo her i Valsenale med alle landslagsstjernene rundt deg. Altså, kan du beskrive litt hvordan det er, eller? Nei, det er litt spesielt. For en år siden så hadde jeg ikke sett på meg her, nei. Er det liksom det der du har drømt om, eller? Ja, å være på landslag, det triver jeg så mye, da. Men har du snappet opp noen tips fra stjernene? Ja, nå har vi vært på noen samlinger tidligere med de i høst også, så man lærer jo ting hele tiden. Du føler, du blir ikke starstruck når du møter Martin og Eldar og gjengen nå? Nei, klart. Litt blir man jo, men de er vanlige mennesker de, og greier å ha med å gjøre, så.